Jeg bruker å si at spesialstyrker de styrkene som har generelle kapasiteter, og de konvensjonelle styrkene faktisk spesialister. Spesialstyrker mer sammenlignbare med poteten. De skal kunne brukes i et vidt spekter av oppgaver, og kanskje hvert oppdrag unikt, til forskjell fra konvensjonelle styrker, som må gjøre gjentatte treninger for å bli så gode som de skal være på de operasjonene de skal gjøre. Fra en kandidat kommer inn første gang, så er han veldig opptatt av å greie det her, og bli en del av det veldig tøft. Etter hvert så er det en jobb som krever vurdering. De første 6 månedene bruker vi på å hente individet. Så er det veldig mye fokus på de sosiale ferdighetene, at man faktisk greier å operere i de timene man skal operere. Det er mye arbeid som ligger bak, det er lange dager, det er mye reising, det er mye deployering. Og dette er krevende. Man må ville ha en sånn jobb. For mange så har jeg forestilling om at har du blitt marinejeger, så er du den beste av de beste. Jeg tenker som så at ydmykhet handler om at du alltid ønsker å kanskje bli bedre. Og så må du samtidig akseptere at andre er bedre enn deg selv. Vi er gode, men vi skal alltid kunne bli bedre. Det er et veldig viktig prinsipp på marinejegerkommandoen, at de som er involvert i det oppdrag, får lov til å komme med forslag til hvordan vi skal løse et sånt oppdrag. Så er det kreativiteten som den enkelte til enhver tid måtte ha. Hvis du kan dyrke frem den, så vil du få utenfor boksen tenke. Hvis du ikke har gruppetenking, da kan du få løsninger som verden ikke har sett maken til.